så det är möjligt att kämpa sig in på ett stafettlag som har varit på pallen i världscupen. Sätter standarden här då och första man i mål och kommer sig under 39 minuter i vart fall. Det är vanskeligt att säga vad det håller till, men Kenny är långt bättre än det startnumret skulle tillsäga. Han borde egentligen ha startat lite längre ute. Ja, mellan tiden så fant jag kanadiska förbundet så är han bara på väntelista för renne på söndag förlöbe. Ricky Scott för exempel har ju höstet många triumfer. Pierre Harvey, Alex Harvey nå. Och var inte så länge till Petter Northug stod på start. Nej, det närmar sig start ju väldigt tidigt efter att han gick få skidor en förra säsong. Här Northug har start nummer 98. Sindre Grønflaten då får Fjellørn är nästa man ut här. Det går då lite diagonal i första metret ut här för att accelerera och komma upp i en viss fart och så hiver de sig på staven och kör ren staking och någon står i sporet och någon hoppar ut av sporet omedelbart egentligen från start. Så är det någon som kan få någon goda ryggar här då i och med att det går tre runder. Det kan noen dra nytta av her utover i løpet. Noen skifter navn og noen skifter statsborgerskap. Magnus Kim var du i fjor, i år har du Magnus Bø, og i år har du norsk. I fjor var du sørkoreansk. Hvorfor? Nei, jeg jo faktisk begge to fortsatt. Da. Jeg har begge passene, så jeg både koreansk og norsk, men jeg går for Norge da, i idrettssammenheng, så det forskjellen. Hvorfor valgte du å gjøre det? Nei, det var egentlig med tanke på karrieren min sett langsiktig, og hvor jeg vurderte det slik at det var ikke noe fremtid i å satse som koreansk skiløper. Og det satt langt inne å bytte, men det var det riktige valget, så det har ikke vært så enkelt, men nå er jeg i hvert fall tent på å gå fort på ski. Hvor fort går du på ski nå? Nei, ikke så veldig fort i sommer eller høst, følte jeg, men det har kommet seg gradvis og kjentes bra i går, så jeg er litt spent nå. Det er vel i morgen du skal gjøre det? Det er jo egentlig det. Takk, takk. Kom til ungdoms-OL på Lillehammer, har medalje i junior-VM og så videre fra prologen på tampen av fjorårssesongen i verdenscupsammenhengen i sprint. Magnus Kim som han gikk under da, Magnus Bø nå. Han har også litt utfordringer med det å få den finfølende teknikken egentlig. Han har jo fysiske ressurser. Det har Turvald Fossli også. Han var 18,4 foran Kennedy. Ja, mellom sporene står han her sterk til å stake Fossli. Har jo en forrykende maksfart inne Sondre Turvald Fossli. Og nå skal ryggen være i orden også over lang tid. Han har fått trent bra nå. Ja, han øker. Han gjør det. Ser tendensen til at mange begynner å slite med fest og stake mer og mer, men han går forholdsvis avslappet fortsatt. Gjør han ikke det, diagonal? Ja, jeg synes det. Og Jon Christian Dahl ser kanskje ikke avslappet ut, men han er en tøffing altså, som bryter i gang her. Han har slått det på Beitostølen før med minimal av forberedelser i forkant, men han er en hardhaus. Ja, er det en som kan tukte Nygård på oppløpet? I Mora så er det Jon Christian Dahl sikte på sin fjerde Vasalopp-seier. Tenk vi skal få en match mellom Jon Christian Dahl, Andreas Nygaard og Petter Eliassen tilbake i sirkuset. Northug starter seg inn mot startområdet. Et av de største spørsmålstegnene blant toppen i herrelangrenn for tida, Petter Northug. Ingen har noen mer imponerende merittliste, men så var det dette med formen da, hvor han står og ikke. Hva slags type løp tror vi får se av Northug i dag, Fredrik? Jeg er veldig spent på Petter. Han har jo tidligere gitt litt opp underveis hvis ikke han har gått fort, og da kan plasseringen bli alt fra 50 til 100, men det er nok litt avhengig av hva slags åpningsfart han setter og hvor fort det går, men jeg forventer ikke at han er topp 10-15. Jeg tror han og håper at han vil gå et så godt løp som mulig, holde jevnest mulig fart, og kanskje få se han topp 20-30. Det blir veldig vanskelig å spekulere. Vanligvis har han åpnet kontrollert på svake dager, og så lagt seg en rygg og prøvd å holde den, så er det litt avhengig av hvor fort den ryggen går. Veldig spennende å se. Han har jo perioder også før vært ganske nedkjørt her på denne tida av året. Det har gitt suksess det også, så det er ikke sånn at vi på noen måte skal avskrive Northug, selv om han er minutter bak her
i dag. Han var langt nede her før jul i denne jubelsesongen med VM i Holmenkollen i 11. Han var langt nede på høsten før suksessen og fire gull i VM i Falun Northug. Er en luring, men han neppe helt i toppen i dag. Vegard Sivertsgaard, han går ut to minutter foran Petter Northug. Ja, det interessant. Han jo fra Åren egentlig, men han har med et overgang til Tydal idrettslag. Det for at han håper på stafettmedalje sammen med blant annet Niklas Dyrøy til denne sesongen. Og kanskje Åren da, som jeg sier, i ferd med å få fram en ny Kjell Jakob Solli her. Solli var jo på elitelaget i overgangen 70-tallet til 80-tallet og gikk blant annet OL-femmila for Norge i Lake Placid i 1980. Når det gjelder Niklas Dyrhaug, så ikke han på start i dag. Har jo slitt med en legg og litt med ryggen i høst. Og man på gang og kunne nok gått. Artig kar her. Erik Mysen på vei ut nå i Team Telemark. Ja, dukker jo opp på VGTV innimellom også. En smart kar det her. Og han ser god til å løpe. Han er god på sosiale medier. Det jo også en av forskerne. Jeg tror han hjelper denne karen faktisk litt når det gjelder akkurat det. Ja, Northug har jo litt SMS-utveksling med Aylar, tydemeldingene på i dag. Han som kommer fram her. Ja, det står mye rart om Northug. Det han vant til. Det har det vært slik i mange, mange år. Denne karen, han ble norsk mester i stafett. Og det var det nok en onkel som var stolt av i fjor. Ja, for onkelen ingen ringere enn Vegard Ulvang da. Den store, store Terminator under OL i Albertville i 92. Han har vært med Jørgen her da, nevøen, under trening og testing av ski i går. Amund Hoel, bror av Johan Hoel, som har vært på pallen her på Beitostølen tidligere. Også Amund en fin løper. Åsen klubben. Ja, han andre sesong som senior her. Northug spenner på seg skia. Lovlig sent da. Han stresser ikke her før start. Han rekker vel å få på seg stavene, passerer samtlige andre i køen og skal fram til start. Han gjør litt som Thomas Wassberg, den svenske legenden, gjorde i mange år. Han kom iblant litt for sent til start, særlig når han var litt umotivert. Gli gjennom i fart da, vet du, får litt ekstra fart. Og der Petter Northug i gang med skisesongen 2018-19. Får vi se hva den bringer. Har en Wassberg-variant her, kommer grenseland sent til start. Han en av de absolutt største gjennom langrennshistorien, men bekymringsmeldingene har vært mange denne sommeren og høsten, men det har det for så vidt vært før også. Og jeg lurer på om han har litt urent trav her i den svingen med noen skøytetak. Får ikke håpe at det noe som straffer han. Du kan skal fortsette å gå svingende på den måten og mye fremover. Nei. Der det satt spor i hvert fall. Her i studio står Nils Ingar Odne som akkurat har kommet i mål. Vanligvis så er det veldig fokus på prestasjoner og sånne ting. Men for deg er det litt annerledes etter denne høsten. Hvordan opplevde du å gå? Nei, det var fint å gå skit. Spesielt å komme i mål nå, men det var fint. Hvorfor var det viktig for deg å stille i dag? Det var viktig å stille fordi Ida var en del av skimiljøet, og det har jeg også blitt etter hvert. Og den støtten jeg har fått derfra helt fantastisk, og det et veldig varmt og fint miljø. Både hennes venner og de jeg er godt kjent med, så det var fint. Vi har jo sett at du har brukt høsten til mye trening. Hvor viktig har skimiljøet og treningen vært for deg i sorgarbeidet? Det har vært veldig viktig. Både samholdet med treningskompiser. Og så har jeg hatt, og de har stilt opp, og sponsorer har stilt opp. Og det å komme seg ut etter hvert og kjenne at kroppen fungerer igjen, det var godt etter den første tida spesielt. Hvordan har høsten vært for deg? Det har vært tungt selv. Det har gått veldig opp og ned, men jeg har hatt mye fine folk rundt meg, og det har vært viktig. Ja. Og så satset du jo litt før på ski, og nå er du i gang igjen. Får vi se mer av deg utover vinteren? Ja, jeg klarer ikke å gi meg. Så tror jeg kanskje at det blir viktig med ski den vinteren her. Har et lag som stiller opp, og ja, ta med meg på renn, så er det fint å dra på tur og gå ski. Og så er det en usedvanlig fin skidress du har. Den er veldig fin. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Det står altså Ida Eides minnefond. Det første pengene som ble brukt av det minnefondet var å gi en hjertestarter til hennes klubb Øystre Slidre som arrangerer her. Even Sætren Hippe kommer i mål til en andre plass, 35 sekunder bak Kennedy. Han var
litt under halvminuttet bak. Har ikke tapt mye til Kennedy på slutten. Vi ser Fossli da, om han fortsetter å holde trøkket opp her. Ja da, han flyr I rent trav opp bakken her. Men hva med Therese Johaug og hennes løp I dag? ...29,9 sekunder var Sondre Turvoll Fossli bak, nei, unnskyld, foran Kennedy. Ja, har god tid på seg her, Sondre, så jeg tror han skal være bra fornøyd med gjennomføringen av dette løpet. Han har vel fått litt I svaret han var ute etter, at maskineriet fungerer ok. På vei inn her kan utmerke godt bli et stykke opp på resultatlista I forhold til I fjor. Taper litt rann da til Kennedy på de siste 2,8. Det Erik Mysen går gjennom åpningspunktet på 16,6 sekunder bak. Nett og Fossli. Staker lett og fint her da. En sånn lett staketeknikk som du kan bruke I motbakkene. Da det ikke så lange fullførte bevegelser. Så kommer Joar Tele her I diagonal. En teknikk han ikke kommer å bruke mye år, men han henger fint med Tele. Han bruker selvfølgelig en del krefter opp der, men nå jo han I den heldige situasjonen at han har masse krefter å ta av. Det alltid en fordel. Ja. Det denne karen nå. Han motivert som aldri før, Anders Haukeland. 23. Gang han går her på Beitostølen. Første gang var I 1992. Ja, det imponerende å holde det trøkket opp og holde motivasjonen oppe, for det skal mye tøff trening til, og det skal gjøres med god kvalitet for å være I teten av først og fremst I langløp som gjelder for han denne vinteren også. Nordtug søker ut av sporet, søker best mulig gli I snøen. Landslagets nye trener som sekunderer han der. Veldig spennende å se hva Petter kan få fram her. Det en stund siden han har gått ordentlig fort på ski nå. Han var ganske bra på tampen av forrige sesong. NM del 2 I Alta så vi litt tendenser under lagsprinten, ikke minst. Så har vi litt fine takter I mai og juni også, på det man fikk se av konkurranse på barmark. 440,4 på Fossli. Det blir vel nok I avstand opp til ledende Fossli. Ja, 12,6 sekunder. Det kunne vært verre, kunne ikke det, Fredrik? Ja, det kunne det, men jeg synes han henger litt med huet her. Det litt sånn varierende taktomslag. Så jeg tror ikke han sånn superform. Ja, her står Anders Haukeland, 46 år, og klar for nok en beitosprint. Ja, det blitt tradisjon. Jeg gleder meg til å gå skirenn. Selv om de store skirene vårt lag skal gå, kommer først etter jul, men det her blir fin oppvarming. Blir du aldri for gammel til dette? Så lenge det gøy, så lenge jeg ser framgang. Utvikling, det drivkraft I idrett, men jeg har veldig mye gøy med laget. Det noen utrolig sterke stakere på laget mitt, som jeg tror vi ser mer til senere I vinter. Kommer du til å stake, eller hvordan kommer du til å gå I dag? Det noen som mot utvikling, så her det noen stakefri zoner som bremser de 5-6 som kunne tenkt å stake, blant annet en gammel mann som meg. Men jeg går med feste og klister, og det blir gøy det også. Det veldig lenge siden jeg har gjort det. Hva tenker du om de stakesonene, og hvor de enn I terrenget her? Det gjør jo at man må gå med feste. Men jeg synes det har vært gøy å sette 5-6 stykker stake her. Men det vanskelig sånn som det men... Nå blir det gøy å gå med klistersky også. Det så lenge siden jeg har gjort, så jeg får prøve å få feste. Hadde du gått fortere om du hadde gått uten klister? Definitivt hadde jeg. Og nå har vi fått tak I Therese Johaug, som altså har fått pådratt seg gult kort under dagens klassiske 10 kilometer. Det var litt dumt, men jeg tok to dobbelttak fra spark I en stakefri zone og fikk et gult kort I dag, så... Det noen sånne barnefeil som må læres her nå, merker jeg, så jeg får bevis på de stakefrie zonene til neste gang. Hvor mye har du tenkt på stakefrie zoner? Du har jo ikke gått det før. Nei, jeg har ikke gjort det, så det var litt uvant, men jeg legger meg langflat, og jeg burde ikke ta de takene. Det var på første runde, andre runde, gikk en diagonalgang der, da tenkte jeg på det, men det sånn som må bare læres. Og her bror til Therese, da, Karsten Johaug junior, går rykter om at han har hatt en veldig fin oppkjøring til sesongen og forbedret ikke minst klassisk teknikken. Ja,
kanske Thereses viktigaste träningspartner av disse to årene. I fjor ble det kanske lite mye fordi han skulle trene hardt med Therese hjemme, han skulle trene på samling også, så det bikker kanske lite over. I år har han bedre balans på det. Ja, det tyder på det, han har vært, de er god støtte for hverandre, rister lite på huet her. Det jo for han føler han må gå ut i det andre sporet for å komme forbi. Er cirka 4 sekunder bak Northug da. Så kommer Joakim Aureland. Som har gjort flere gode renn, i hvert fall for to sesonger siden. Ikke helt topp fornøyd med forrige sesong, men legger seg inn foran Petter Northug junior her. Andre plass, 7,3 sekunder bak Fossli, som fortsatt leder på åpningspunktet og i mål. Ja, han leder altså rett og slett på alle punktene underveis. Hvordan du fornøyd, Sandre? Ja, da vi i gang da, så må vi si vårt fornøyd, absolutt. Jeg klarte å ikke gå på noen storsyre på siste runden i år, i hvert fall. Det gikk litt saktere det gjorde, men det var bedre gjennomført enn i fjor, så jeg fornøyd med det. Vanskelig å posisjonere kreft da, eller? Ja, det jeg vet ikke om dere har vært ute i den der brattbakken der, men den seig 3 runder, altså. Så jeg fikk det litt der på slutten, så det nok noen som kommer til å slå meg ganske kraftig der, tror jeg, etter hvert. Men hvordan du fornøyd med de svarene du får i dagens konkurranse? Nei, jeg fornøyd. Jeg bedre trent i år enn i fjor. Ikke noen skader og ikke noen sykdom, så kroppen bedre trent. Og det liksom, det ikke noe å skylle på, det bare å gi bånd gass. Og en god start. Og hva håper du det ender med denne sesongen? Jeg håper selvfølgelig at jeg skal til VM og gå sprint, først og fremst. Det det som hovedmålet før jul nå, kvalik der. Og så er det om å gjøre å kjempe om disse ballplassene når den først kommer seg dit. Takk skal du ha. Og startstreken nå blant mange løpere. Mikael Gunnulsen fra Badebyen Horten, holder jeg på å si. Hei. I favorittskiktet her. Det finnes ørn utenfor Horten også, det finnes ørn i Skien også. Riktig. Ja, så jeg er fra Skien. Hva tenker du om 15 kilometer i dag? Jeg tenker at den blir brutal. Jeg har 24 måneder siden jeg har gått et godt skirenn, så det blir gøy å gå få til det igjen. Viktig å være tilbake. Ja, det fjoråret var en fiasko, så satte vi oss og knallet tilbake i dag. Spennende med Gunnulfsen, som har vært topp 5 i NM på denne distansen. Denne karen jo norsk mester i 2014 på 15 kilometer klassisk, og han har vært i god høstform igjen. Ja, det var på Lillehammer han gjorde det løpet. Norgesmesterskapet som den gang ble flyttet fra Molde, testet litt festesmørning her i går, og hadde nær sagt som vanlig, rapporten om hans form gjennom sommeren og høsten er fryktinngytende gode. Jeg var god på de siste to samlingene. Uleppen her er at han har bare et par røkter bak seg med feste. Det kan bli vrien på dagens fører. Han hadde nok ønsket mer kompakt forhold. Se hvor sterk han er i staking her. Da er han i hvert fall kompakt i kroppen. Der er det ikke mye kraft som forsvinner i Brandsdal og også hadde en lysende oppkjøring. Ja, har jo begynt å studere litt. I hvert fall 2 dager i uka og fått en bedre balanse. De tror faktisk at det kan være en fordel for ham. Han har litt andre ting å gjøre. Studerer litt da på ved Ås og studerer halv torsdag, halv fredag, som en sa. Men har hatt behov for å snakke eller drive med en del andre ting enn bare skisatsing og følt. Har fått et løft av det mentalt. Morten Eide Pedersen, litt smalltalk med Anders Aukland her. Han er sur for han ikke får lov til å stake. Jeg er sur for det, ja. Han er god til å gå med feste, han, så jeg tror ikke det blir noe problem. Og du da? Jeg går med feste. Se om det går å ta igjen den gamle far frem i løpet her. 46 år? Jeg er fryktelig, så det er best å ikke bli slått av. Du, hvorfor går du her? Nei, det er jo her det aller beste er, og det er kjempegod trening, men også, det er godt å rulle i gang sesongen og være med her alle sammen her på Målås. Nivået blir bare høyere og høyere på langløp, og og det blir flere løp som kanskje må gå med feste, så må trene begge deler. Satser du på å ta kula i sammenlagt i langløp i år? Ja, det er målet det, så jeg håper jeg klarer å få litt dog på brillet i Gjerdal i løpet av sesongen. Gjerdal som vant i fjor, og så er Petter Liassen tilbake. Denne karen var jo 4 ganger på pallen i fjor da, som 45-åring i langløpscupen. Men nå har litt trøbbel etter en litt heftig tur på Grønland på vårparten. Den satt i den. Og så så vi også at Mikael Gunnulfsen, da, som er en av dagens outsidere, stakk av gårde her under. Ja, det må vi ta med oss. Også Harald Østberg Amundsen, juniorverdensmesteren, stakk ut under intervjuet. Det er mange sterke løpere utover nå.
Vi gjentar bare at det er Sondre Turov Fossli som leder ved 2,2 kilometer foran Turtveit som kommer opp nå. Auland på tredje, Stensås på fjerde, Nordtug på femte. Ja, Turtveit er meget sterk her. Dette er lovende, Morten. Ja, her står Tord Asle Gjerdalen som Eide Pedersen meldte litt på. Han mente at han skulle prøve å få litt dugg på brillene dine i år. Ja, det dogger bare når det går veldig sakte og bruker masse energi, så det kan fort hende at det skjer i dag, ja. Men du, de pilotbrillene, de duger i tåka her? Jeg skulle gjerne hatt noe vindusvisker hvis det begynner å regne, men det er ikke det som kommer til å stoppe meg i dag. Det er vel heller balanse og timing. Hvor mye har du gått på ski i høst? Jeg gikk i går og dagen før, det har jeg gjort. Ikke mer enn det? Det er mye det da. Jeg gikk ganske lenge. Ja, det tviler jeg ikke et sekund på. Nei, det er ikke det som er det viktigste, i hvert fall ikke nå. Det kommer flere skirenn, og for oss er det bare å få kommet i gang og få gått en hardøkt. Det er kjempebra, og her sånn møter vi veldig mange av de aller beste, og det er kult. Hvilken plassering havner Tord Asle Gjerdalen på i dag? Det har jeg ingen anelse på. Det har vært litt hvert naturlig det siste, så da får vi se mellom 20 og 120, tenker jeg. Der havner jeg. Det var å gardere seg voldsomt, synes jeg. Her Håvard Mosby, da, som du snakket om tidligere i dag, Torge, er en av de aller beste juniorene i landet og best i sin årsklasse vel omtrent i fjor. Ja, bra teknisk løper går for Kjelsås. Han gikk jo junior-VM, gjorde det bra individuelt der og var topp 6 i hvert fall. Han var med 5, tror jeg, på det klassiske løpet der, som... Det ble norsk gull der også. Ja, Hoppe som vant, ja. Og de gikk jo begge på vinnerlaget til Norge i stafetten. 10. plass i åpningen her på unge lovende Mosby, 16 sekunder bak. Men det skjer jo mye med intervjuer og så videre. Vi må berømme åpningsfarten her til Vebjørn Turtveit, da, som har nest beste tid, bare 3,2 sekunder bak Turvald Fossli, foran Auland, foran Stensås og Nordtug. Her i Gjerdalen, det er jo 2 år siden langløperne virkelig var med å dominere åpningen her. Da gikk det litt bedre stak, det var gunstige forhold for det også. Da var det flere topp 6. Ja, det var et år der som nesten alle de i toppen gikk med blanke ski. Det var akkurat det her i brytningspunktet hvor diskusjonen om klassisk langrenn skulle være med feste eller ikke sto på det høyeste. Men med stakfrie zoner så har dette endret seg radikalt. Nordtug var 12,6 bak Turvald Fossli. Her kommer han opp mot 6 kilometer, holder altså femteplassen på åpningspunktet så langt. Jeg synes det er relativt positive takter av Nordtug, tross alt. Han virker ikke for seig og død. Han flyr ganske lett opp her. Han er nærmere, Fredrik. Jeg synes han holder den jevne farten som etterlyste, at han ikke gir opp, at han går et godt renn, og et godt renn for Petter nå. Det kan være et minutt bak vinnertida, og jeg synes han holder god takt så langt. God rygg nå på siste runden, så kan det bli ganske bra. Hvis han er under minuttet bak vinneren, så er det en kjempestart. Brandstall er bra også på distanseren, selv om det er sprint. Han kanskje har største muligheter internasjonalt. Norskmester på 5-mil er 5,3 sekunder bak her. Det er tredjeplass. Kraftfull og stabil i gåinga er han. Jobbet med tekniske ting i sprint. Jobbet med spesielt prologen, hvor han må forbedre seg. Han har vel satt noe sånn konkret prologmål også, hvor mange sekunder han skal være bedre. 5 sekunder bedre enn i fjor, så vi skal starte klokkene vi under prologen i morgen. Ja, men det er forståelig, og Johannes Østfold Klæbos prologfart har jo satt en litt ny standard, og han har jo dominert. Her ser vi Johannes med, må jeg si at han er en av de store favorittene i dag, han også. Han har vunnet 15 klassisk før, han gikk fryktelig fort i Roka Kosamo der i fjor. Ja. Rett under et år siden han tok den første store seieren på distanse. Denne karen har også gått veldig fort på 15, klassisk på sitt beste. Men det har vært en brokete oppkjøring for Golberg, fjerdemannen fra OL-sprinten. Det har vært mye sykdom, men det har gått bra nå i noen måneder. Så Gunnulfsen, som det er forhåpninger til, 17,5 sekunder bak. Det synes jeg var litt mye bedre med Erland Kvisle, da, som er 5,2 sekunder bak ute ved 6 kilometer. Ja, det kan bli en spennende fight med Kvisle kontra Turvold Fossli der. Klæbo vil jo være den store favoritten når det er sprint-skøyting i morgen. Veldig bra treningsmiljø ute i Asker da, med Magnus Bø, med Østberg Amundsen, juniorverdensmesteren og Kvisle. De er mange. Morten løper og får kanskje tale med Emil Iversen her. Han løper fortere, Morten! Emil Iversen skal bare få på seg
brikkene som festes rundt hver ankel, og så får han etter hvert også en GPS på ryggen. Da vi hører med Emil Iversen her. Du, Petter Northug, han har sagt at du kommer på pallen I dag, Emil. Det tviler jeg selv på. Det vært artig. Men jeg har ikke han jeg tror på selv. Det bare for at han skal være grei mot deg, eller? Ja, Petter, han glad I meg og troet på meg, og det og det viser seg igjen. Da. Men han ikke kjent for å være den mest realistiske og smarte. Så jeg tviler på spårdommen går inn, men jeg skal prøve. Det skal jeg. Men du, han går ganske bra ut her nå. Ja, jeg hører. Overrasket. Artig. Nei, han sikkert tjent som bare gjorde det, men det noe man vet det, så kommer han som kule nå. Hvorfor du overrasket? Nei, for det har jo sett litt sånn halvdålig ut, men jeg har hatt dette kjent så kom han. Han synes det artig å gå skyring, så nå blir det bra. Så tror du han synes det litt artig å være med dere gutta igjen nå? Ikke drive og sulle for seg selv? Nei, klart det var kjedelig å være for mye med Stig Grunnekven I lengden, så tror han synes det artig å komme tilbake opp med oss, det tror jeg. Og her Johan Hola, som har vært I toppen her tidligere, en meget god klassiker. Dette hans beste dag denne helgen. Ja, uten tvil. Det der han har gjort sine beste løp. Nå en del av team Veidekke Oslofjord. Går selvfølgelig for Åsen idrettslag. Rett ut av sporet nå, Fredrik. Man skal gå disiplinert nå for å følge reglene. Ja, det viktig å holde seg innenfor reglementet. Da. Men der det ikke satt spor, så det bare lov å ha... Ja, retningsendrende tak, mens der det satt spor, så skal skiene være parallelt hele veien, og det spesielt disse partiene som juryen ekstra nøye, hvor det satt spor. Nå må vi berømme også løpet til Stensås. Han går litt under radaren her, men mannen som slo til under toppidrettsveka I sommer, han viser vinterform her. Ja, men 9,4 blitt til 17,2. Det går bedre med Aurland, for han har tått 4 sekunder innpå, så han sliter litt rann. Og Stensås har faktisk litt ambisjoner om å kunne gå 15 klassisk han, denne vinteren her. Se på det her da. Joar Tele, han har trent I sommer 13,1 bak, og da må han gå I diagonalgang innimellom også. Råsterk, og jeg synes han holder teknikken bra ihop der. Matti Stenshagen faktisk en av de virkelig store outsiderne I dag. På rekrutteringslandslaget, men har klart seg bra I verdenscup. Han har fått muligheten blant annet I Planica forrige vinter. Han ble nummer 7 der, det viser hva han virkelig kan. Og han har imponert for det største stjernen på trening både I sommer og I fjor sommer. Ja, en som helt sikkert spent også Sjur Røthe, eller har du ikke noen sommerfugler I maven? Jo, det kribler her det da, altså. Så det blir greit å komme liksom I gang nå. Det, da. Så det en av de som nervøse rundt deg. Ja, for du hadde en veldig bra avslutning på fjorårssesongen. Ja, det har vært veldig bra til slutt, så jeg håper jo å kunne ta opp troen der jeg ga meg I fjor. Da. Men for så, det kjennes jo allerede ut, men ikke sånn helt opp, så håper jeg et godt skir igjen. Ja, og så har du ikke hatt, du har fått litt... litt orden på sykdommen din og ikke vært utsatt for så mye skader og sånn I år? Jeg prøver å tenke minst mulig på det nå når jeg forbereder meg. Så, men I året slipper jeg å være I basseng her I mellom øktene mens det andre kviler. Så det satser på at jeg skal gi en litt ekstra boost. Det må jo være litt bra for hodet også. Ja, da, helt klart. Det jo mental greie dette her også. Men det veldig godt å trene mot normalt. Her kommer Chris Jespersen, som I fjor var på lag med Petter Northug. Nå han tilbake på langløpslaget Koteng. 8,9 sekunder bak her. Gikk en heftig intervalløkt for 2 dager siden. Han gikk fra alle på laget I hvert fall. Ja, Jespersen har kapasitet når han på sitt beste. Det få gode løp, men de beste løpene helt oppe I toppen. Og han og Northug hadde jo noen rå økter I høyden fjor høst. Det var vel der formen nesten forsvant, bokstavlig talt, for både Chris Jespersen og Petter Northug I oppkjøringen til vinteren. Skal I utgangspunktet gå langløp I år da, men hvis han går veldig fort her på beitestøren, Chris Jespersen, så kan det jo åpne seg andre muligheter. Emil Iversen vel en av de som sånn offentlig har sagt at han synes det ble litt mye seig trening I fjor. Det fungerte for en del på laget, både Hegstad Krüger, Sundby og Holund for eksempel. Men Emil Iversen og Finn Ågen Krog to løpere som ikke tålte den treningen. Emil Iversen fått gjort mer det han vil til denne vinteren. Golberg nesten halv minutt tilbake. Skulle starte pent I dag, følge landslagstreneren og så gå seg inn I løpet, og hvis han lå helt I teten på åpningspunktet, så hadde han ikke gjort jobben sin, og det gjør han ikke. Andrew Musgrave, selvfølgelig en farlig mann, kanskje enda bedre I skøyting. Det såpass at de velger å stå over Roka Kosamo neste helg, disse fra Storbritannia, prioriterer Lillehammer I stedet.
8. og 3. plass. De to rennene gikk på Beitostølen for et år siden. Klæbo her er på sprintlandslaget da, til Arild Monsen. Så kommer Mathias Rundgren, som har tilhørt skiktet helt oppunder eliten i mange, mange år nå. Ja, vært på rekrutteringslandslaget i mange år. Har gått også verdenscup for Norge. Husker han gjorde det i Nove Mesto og klarte seg bra den gangen. Men det er bare at det er så mange norske, gode norske langrennsløpere, og særlig er bredden på herresiden imponerende. Sjur Røthe avsluttet fjorårets sesong med 2 NM-gull. I alt da, får vi se om han fortsatt er best i landet når vi går i gang med ny sesong. Ja, da er det 1 minutt til Simen Hegstad Krüger skal ut. Simen, er du spent? Ja, det er klart. Jeg tror jeg er spent, som alle andre er på start. Så det er alltid litt ekstra nerver før første skirenn, så men jeg gleder meg. Og det satser jeg på at det er godt tegn. Lykke til, og det er jo litt sånn som om våren så er det kurslepp, og om høsten så skal disse gutta ut og gå. De hopper og spretter her. HC, hvordan er formen? Nei, jeg tror det er bra. Jeg får se det i løpet av neste halvtimen, hvor god den er. Men det skal nå gå det jeg er god for, så får jeg se hva det ender opp med til slutt. Det er litt av et kobler rundt deg. Ja, han bruker bare han bak meg, han bruker bare han foran meg, så det kan bli bra. Blir det tog der? Jeg får da ikke håpe det, da. Det er litt av et beite nå her, Johannes Høsflot, Klæbo, fjorårets verdenscup, vinner mannen med 3 OL-gull fra Pyeongchang. Og hadde en stor, stor sesong selvfølgelig, først og fremst på det han gjorde i sprint, selv om han også klarte seg bra på en del distanserenn. Simen Hegstad Krüger var jo den store, store skøyteren i forrige vinter, og kanskje mest imponerende er dette OL-gullet i skiathlon da, med fall i første bakke, kom tilbake, gikk fra alle og tok gull. Kjempenivå har han holdt på trening helt fra i vår. Jevn og solid hele veien, sier alle som har vært til stede. Hegstad Krüger har vært best i skøyting, så han er litt som Ragnhild Haga, da, at han har prøvd å jobbe med den stilarten han har vært minst god i, for å si det sånn, og ser ut til å kunne lykkes med det. Sindre Grønflaten tar teten han ved 12,2 kilometer. Det er meget, meget bra. Var 9,8 bak Turvold Fossli. Utnytter det at Fossli fikk det litt på siste runden nå. Og Stenshagen, som vi regner som en outsider, her legger seg litt beskjedent inngang til løpet, 12,1 bak. Det holder til 8. plass da. Han er noen tiendeler foran Petter Northug junior. Det er Fossli, Turtveit, Bransdal, Auland, Rundgren, Jespersen, Stensås, Stenshagen, topp 8 da, på åpningspunktet. Når Bransdal da kommer til det andre punktet, han kommer fort. Ja, god tid på seg da, mot Turvold Fossli på 14,50,9. Ser også Sjur Røthe fyker forbi her på 1 kilometer for hans del. Går inn i bakken nå da, i Kjelsås sin drakt. Staker langt opp Erik Bransdal. Ja, under 20 sekunder på seg nå, men se hvor rolig og fint han holder seg i sporet her. Det er bra, 17,4 sekunder foran Fossli. På dette punktet så gikk Fossli fortsatt ganske fort. Ja, det ser veldig lovende ut. Northug er også en tur innom stadion her da. Runder da 10 kilometer, nå ligger han midt i et tog, kan få noen rygger. Har ingen mulighet på grønnflaten, har 6 sekunder bak cirka. Han tar jo inn på Turvold Fossli, han er i ferd med å kjempe helt i toppen, og i hvert fall når vi tar med de som starter foran han. Ja, det tyder vel på at han snakker seg ned veldig i forkant og vurderer å legge opp og så videre. Det er sikkert litt reelt også, men formen er bedre enn det han går inntrykk her på pressekonferansen før i uka. Amon Fjell, langløperen som trakk feltet der når vi går Erland Kvisle opp mot 10 kilometer. Erland Kvisle som har gått fint så langt, der med 5 på 6 kilometer, 22 sekunder bak Bransdal. Sleit med selvfølgelig i den bakken der, så han var ganske rask over da i dobbeltak med fraspark her. Nei, dobbeltak uten fraspark. Var rett under 5 sekunder foran Northug. Vi kan måle de to når vi har Emil Iversen i tet. Første som straffer Turvold Fossli er Emil Iversen. 3,6 sekunder foran. Det begynner å sprudle litt av Emil Iversen igjen nå. Han så litt tung og seig ut forrige vinter. Nå er det Emil litt der han var for 2 år siden. Og nå har han også gjort det bra i motbakke på trening og matchet Tønseth på sitt aller beste. Det har han aldri gjort før. Det blir spennende. Det er mange som snakker om Iversen i år. Ja. Så er det jo at det er forskjell på Barmark og Winters. De skal ikke ta noe på forskudd, men det er ikke noe tvil om at Emil Iversen har følt seg bedre i balanse til denne vinteren. Kvisle er 17 sekunder foran grønnflaten og går veldig fort fra 6 til 10 kilometer. Det øker mye også på Northug. Det er tøff inne i gåingen her. Ganske lange, kontrollerte, men kraftfulle stavtak. Så
Kommer 20 Røthe, har 10 sekunder på seg der. Har ikke den samme toppfarten som Iversen selvsagt. Viste moral av høyeste klasse i fjor da han bygde seg opp igjen. Gikk bra i Holmenkollen og slo til da med disse gullene både på 10 klassisk og 5 mil fri i Alta. Begynner å se krevende ut forholdsmessig nå her, Fredrik. Det er løst. Ja, det ser jo ut som at det ikke holder seg ordentlig snøkonsistensen her. Det er ikke sikkert den saltingen har vært helt optimal. Nei, det blir litt løsere, og da blir det jo sånn at det blir ingen fordel å gå sent. Ja, men vi ser jo at de beste løperne de setter de beste tidene nå etter hvert. Men det kommer til å bli en tøff 15 kilometer. Den siste runden kommer til å koste mye. Så kommer Tønseth, og han kommer jo veldig fort, den norske mesteren, i terrengløp i høst. 1,1 sekund bak. Fortsatt litt diskusjoner om han skal løpe internasjonal mesterskap i terreng, da, men han havner vel her på Beitostølen når det er verdenscup om 3 uker. Her kommer en som har toppfarten i orden. Kan han matche Iversens tid her, Johannes, i kjent stil opp det løse forholdene der. Ja, det er en god start av Johannes. Uten å sprenge åpne, så får han en veldig fin åpningsfart her. Det er vel omtrent akkurat der han bør ligge. Tiddelen foran Emil Iversen, og rett i tet med Johannes Høsflå Klæbo. Og kanskje mest imponerende hvor rolig og fin teknisk han går her. Jeg skulle akkurat til å si det, Torgeir. Han går så veldig rolig over toppen her, så det ser kontrollert ut. Det er ikke bare den løpende stilen som sitter for Klæbo. Han klarer også denne mer diagonalen i lengre bevegelser. Beholdt roen og gikk bra. Ja, par stygge gleptak for Hegstad Krüger. Mister fart inn i den bakken. Jeg tror disse forholdene er litt ekstra krevende for Krüger. Ja, det er mange ting det norske laget er veldig gode på. Det må jeg si, staking og spurt og så videre. Er det noe de ikke er så fullt gode på de siste årene, så er det kanskje diagonalgangen. Og det har de forsøkt å gjøre noe med til denne sesongen. Forholdene her er krevende for Krüger. 14,7 sekunder bak. Hva sier du om det du ser, Fredrik? Nei, jeg tenker at han har litt utfordringer her med føre. Det vil nok straffe seg litt fort. Holder seg mer i sporet, Hans Christer Holøen opp der, men har vel en tid som er rundt Krüger sin. Krüger 14,7 sekunder bak. Han har ikke vært fullt så rå i høst som han var forrige høst, Holøen, og det er helt bevisst, for da var han kanskje vel tidlig i form. Ja, veldig bra i vår igjen etter en rolig periode, så gikk han noen økter der som drev selv Martin Jonsson Sundby litt. Apropos Sundby, litt tung sommer, men han har vist imponerende formutvikling i høst og vant altså testløpet på rulleski. 6,5 sekunder bak Klæbo, der han akkurat der han skal være, og starter jo langt opp her. Ja, ser ikke akkurat preget ut av den åpningsfarten Sundby eller, og den maskina der, den bare går og går. Ja, de løser jo dette helt forskjellig, flere av de beste her. Det er mange måter å gå på. Vi ser hvor mange av de store navnene som legger seg tett opp til lederposisjonen til Klæbo her. Ja, her er det mange med mulighet. Klæbo best når samtlet gjennom ett tiddel foran Iversen. Tønseth, Turvold Fostli på tidlig startnummer, så Martin Jonsson Sundby, Turtveit, Bransdal, Røthe, Auland og Rundgren. Så er det Northug da, som hadde en ganske bra utvikling frem til runding 2 runder og 10 kilometer inne på stadion. Er han litt mer preget i fiskebein i løsnøen her? Ikke hans favorittføre dette heller da, Fredrik? Nei, det er tvert imot. Petter er vel litt mer glad hvis det er faste føre, og han kan slippe å slite så mye som det blir i dag. Vi sa det under VM-femmila i Falun nå i 15, at han ikke er god på å løse forhold, men han vant til slutt. Ja da, han har litt bedre form da. To tideler var han bak Godest Fossli. Nå er han lenger bak, og det gikk jo ikke fort med Fossli på siste runden heller. Chris Jespersen er 15 sekunder bak. Da holder han farta. Ja, bra farta Jespersen også. Han er jo ikke en løper som går så mange konkurranser, men toppnivået hans er så stort altså. Tapp 12 sekunder til Bransdal, men holder farten til samtlige andre. Så Sindre Grønflaten er imponerende. Er jo fra Statsbygd i Indre Fosen kommune egentlig, tidligere Rissa. Sindre Grønflaten er og gjør et meget sterkt løp på Beitostølen. Statsbygd, er ikke det Rønner seg i Alsgårdland? Jo, det bør det være. Fjerde plass som best i verdenscup. Det er Grønflaten land nå. Ja, det
hvertfall bli bedre enn fire verdenscup, så får vi kalle det det. Ja, Fossli 38-21-8, det er det som gjelder nå. Ja, tar Turbo Fossli som skal slippe å sitte lenger i den lederstolen. Og Sindre Grønflaten gjør et kanonløp her og tar teten. Ja, for det er sterke navn han har satt på plass her, Turbo Fossli og kompani. Men Kvisle fortsetter å øke tempoen. Han har veldig fin utvikling i løpet av vannet som ofte åpner hardt og sprekker. Her er det motsatt. 18 sekunder foran nå. Han var 17,7, så han og Grønflaten har gått veldig jevnt da. Og så kommer Rundgren. Så også Karsten Johaug løpende opp den bakken, mens Rundgren gjør alt for å komme tilbake på landslaget her. Han var rett bak Brandstall, taper en 5-6 sekunder til Brandstall da, mellom 2,2 og 6. Går for Byåsen skiklubb da, Mathias Rundgren her, som ikke må forveksles med Byåsen IL, der Didrik Hønseth blant annet er et medlem. Jeg tror vi kan si at Turvald Fossli som startet tidlig her har hatt en fordel. Det er verre og verre å gå her ute. Jeg synes det er litt sånn endring i føret, og naturlig at det blir litt løsere utover, men det er faktisk krevende det å salte riktig, og man har mye ekspertise på det. Den har kanskje ikke lykkes optimalt her da. Da får en thriller av en avslutning på dette rennet. Her kommer Joakim Auland da, som ligger så fint an. Det er jo fra en gård for Kjellmyr idrettslag. Er en del av Team Veidekke Innlandet nå. Tredjeårs senioren. Han er altså hjemgammel da med for eksempel Johannes Høstfold Klæbo. Han er 19 sekunder bak Kvisle. Rett bak Grønnflaten ved 10 kilometer. Ser han er sliten, han er preget. Det er krevende å sparke hardt nok og få trykk på skien. Man biter tennene sammen og kjemper bra på her, men det begynner å røyne på litt. Tøft nå. Og det er hardt mentalt, og hele tiden skulle lete etter den beste glien, det beste stedet å gå. Det blir litt sånn uryddig løp av det. Ja, det er krevende, og løypa er heller ikke noe rolig av natur her. Det er mye svinger opp og ned og så videre, så du får ikke denne roen. Du må stadig skifte teknikk, og når kreftene begynner å forsvinne, så er det tøft. Han tar et sekund på Grønnflaten. Han gjør det. Han tar også halvsekundet på Kvisle. Dette er bra. Ja, det er svært bra. Det er tid for å gå i kjelleren nå. Stenshagen var litt forsiktig i starten, men det er han ofte. Han var altså 15,8 bak ved 2,2 kilometersmerke. Brandstad var 9 sekunder bak, det vil si at det var ca. 6 mellom de, og det blir jo mye mer nå. Stenshagen staker, det er noe han liker og er god på. Det blir jo et rotteri som må få gå nettopp denne øvelsen. 15 klassiske VM i C-felt da, i februar. Stenshagen er en av de som ønsker å gå der. Det blir tøft. Det er viktig nå i hvert fall å sikre seg start på Lillehammer. Ja, for disse gutta i denne kategorien. Det er jo verdenscupstart i Ruka i Finland neste helg. Og så er det også Norgescup på Gålå som gjelder som uttak for verdenscupen på Lillehammer uka etter. Her kommer Brandstall da. Skal passere 10 kilometer. Det er mannen som leder ved 6 kilometer med 8,4 på Rundgren med 15,8. På Chris Jespersen har han holdt farten her. Vi skal måle mot Kvisle, som var 22,6 bak. Vi får veldig godt svar på det. Kvisle har imponert mot alle fram til passering 10 kilometer. Og da spørs det hva klokka viser på Brandstall. Teknikken sitter fortsatt. Han er rolig og fin i bevegelsene, men har han nok punch i gåinga? Studerte mye tekniske løsninger. Brukt GPS i treningsarbeidet i år, Eirik Brandstall. Han liker jo den type ting. Her er avstanden nå 2,7 sekunder bak Kvisle. Det er blitt røft selv for Brandstall. Nå Emil Iversen, og se på den farten her. Han er virkelig tilbake nå, Emil Iversen. Ja, 23,3 sekunder foran Brandstall. Han smadrer de andre så langt, men så kommer de heftigste motstanderne like bak. Lagkammeratene har advart for Emil Iversen denne sesongen etter det de har sett av han på høsten. Og det ser ut at han er akkurat like sterk som forventningene fra laggutta, eller gutta på laget. Men vi venter på Røte, vi venter på Tønseth som var sekunder bak, vi venter på Klæbo som var tideler foran, Kryger Holund, og selvfølgelig Martin Jonsø Sundby som staket gjennom det første punktet, ca. 6 sekunder bak. Nå får vi noen svar. Det er ikke vanskelig å si at Emil Iversen er i form. Måten han løser den bakken på og skyter fart over toppen, det vitner om at man er i god form. Ja, helt enig. Ser det sprudlet av Emil Iversen i den bakken. Kjør Røte var 10
1,2 sekunder bak Emil Iversen. Skyrøte er jo en løper som slår til både klassisk og skøyting egentlig, selv om det er nok fem miler i C-felt i fri teknikk da, som er hans aller største mål denne vinteren. Han har vært blant de mest stabile løperne i Norge de siste vinterne på grunn av diverse problemer, men når han er på topp så har han virkelig vært bra. Han har slitt altså med Bechterews sykdom, fått orden på medisineringen. Det var et problem i fjor, det har de kontroll på nå. Det er ikke så mye til Emil Iversen, det er klar andreplass. Det går 8 sekunder, men tapper mindre nå enn han gjorde i starten. Ja, og er foran Brandsdal, så det er et bra løp. Hva med Tønseth da, som var rett bak, nå er han like foran, 1,5 foran, og det går lett også for Tønseth. Han har løpt ganske bra i høst da, må si det, han blir norsk mester i terrengløp, men han flyr lett i denne bakken med staver også. Like viktig var vel persen på bråtesten i motbakke i Trondheim, det gir en indikasjon. Ja, Northug var mange avskrevet her før dette løpet. Jeg synes han er kanskje nærmere teten her enn man nesten kunne forvente. Ja, selv om det selvfølgelig er en sliten Northug som går inn i den siste bakken nå, så har han fått en veldig bra treningsøkt her, og han slipper seg ikke sånn ned som vi har sett han gjorde ved enkelte anledninger til. Han kjemper hele veien inn. Ja, og Klæbo hadde altså så vidt ledelsen ved 2,2 kilometer, men nå er han på defensiven her. Ja, nå løper han på kjent vis gjennom her 15,5 sekund bak. Han er på tredjeplass, men han har tapt mye nå til Didrik Tønseth. Ja, tapt over 16 sekunder, Fredrik. Ja, og det er Emil Iversen og Didrik Tønseth da, som holder høyst fart i sporet. Du kan altså se den måten de går på. Begge to er virkelig rappe i bevegelsene, spesielt over bakketoppene, mens Klæbo var litt mer bakpå. Ja, treplassen Northug må gå for her da i forløpig. Han har 8 sekunder bak rundflaten ved 12,2. Vi ser at han har kjempet hele veien inn, for han taper ikke mye, 9,7 bak. Da må jeg si at Petter Northugs maskineri fungerer bedre enn fryktet. Klokka går på Hegstad Krüger. Om Northug kan få til noe på sprint i morgen, det blir særdeles spennende etter å ha sett dette her. Ja, det er sikkert han helt borte der. Hegstad Krüger var jo av enkelte nevnt som en av favorittene her, men han har fortsetter å tape, ikke minst da til Didrik Tønseth. Ja, ikke all verden dette, selv om han er best i skøyting. Han har vært den store store mannen da, gjennom sommeren egentlig. Kvisten har fått en fin utvikling i løpet, så her får vi ny bestetid. 18,4 foran grønnflaten, han øker på slutten her. Mannen med håret og skjegget som er lett å kjenne igjen har gått et kjempeløp, 32,9. Mens Holund er en annen lynløper som taper mye da. Krüger har tapt, det er også Holund frem til dette punktet. Men hva med Sundby? Nå kommer Martin Jonsrud Sundby, og klokka viser 14 sekunder bak. Det er litt samme utvikling som Klæbo. Alle de Oslo-gutta taper til lettbente Didrik Tønseth frem her nå. Ja, det er spennende å se det løpet til Kvislo. Han er 47 sekunder bak her. Det er ikke langt unna topp 10 da, når samtlige har vært gjennom 6 kilometer. Tønseth, 1,5 foran Iversen. Det virker som det blir duellen om seieren. Så følger Martin Jonsrud Sundby og Klæbo. Skal ikke helt avskrive dem ennå. Røthe Brandsdal, og Brandsdal som vi vet har fått det litt. Mange her som er under minuttet ved 6 kilometer. Tuval Fossli da, med 11 på 6 kilometer når alle har passert, hatt noen liten fordel av å starte til. Didrik Tønseth er kjent for å være en lettbeint løper, en av de aller beste i diagonalgang, god i staking i motbakkene. Så taper han gjerne litt på flatene da, i det lettere terrenget, det er det han har prøvd å utvikle. Så kommer Aurland, klarer ikke Kvisle her. Han var jo ganske sliten ved det forrige punktet vi så, men han biter tennene sammen her, klarer å slå om takten og tar i alt han kan opp til målgang. Se på Simen Østensen, 12,8 bak Kvisle nå, det er en klar andreplass. Ja, her ser vi at han er litt ute av trening når det gjelder å gå diagonalgang, han får ikke noe skikkelig trøkk i gåinga der, men det er ikke så rart når han staker stort sett på alle treningsøkter. Han har ikke hevdet seg så bra i langløp som jeg kanskje hadde trodd han skulle gjøre Østensen. Kanskje dette året hans. Og hva med Brandsdal da? Gjør han et distanseløp helt opp på pallen her til slutt? Ja, bare 2 sekunder var det vel bak Kvisle. Og nå har det blitt 13, men Kvisle har gått fort der. Han faller ikke sammen, Brandsdal. Joachim Øverland, det er grønnflatens andreplass da, som blir i tøffeste laget. Skilt bare tideler, og nå er det noe mer. Den går foran Fossli og foran Northug. Ja, det er bra løp. Han skal være godt fornøyd med det, mannen som går for Kjell Myhra.
kjempe tøft her på siste runden. Da fikk han ikke noe gratis. Oi, oi, oi. Ja da, det bare å legge seg ned og hvile litt. Grann. Og hoppe på bedre tider. Her Kvisle da, som har broren sin som trener I dette team Nordkonsult, som en satsing rundt Asker Skiklubb med noen andre klubber også. Ja, mange sterke løpere der. Det har markert seg litt på sommeren nå I Oslo Skishow I juni og så videre. Så det en slags Asker-svar på Joa Mieto, vi ser der. Selv som han kommer rett fra Jamaica-ferie, men det gjør han altså ikke. Han har trent, så det holder. Det meget bra det han har levert her. Mathias Rundgren hele tiden en løper som ligger oppe I tetskiktet. Og her det Brandstall 24-56 da, som ja, pallen blir I tøffeste laget her. Han var jo da 9 sekunder bak Brandstall. Brandstall som litt bak Kvisle her. Ja, holder omtrent. Tar litt inn på Brandstall, men Kvisle har gått vesentlig fortere nå enn Rundgren, og det løpet til Kvisle, det blir bare bedre og bedre. Jeg blir ikke overrasket om han topp 10 her. Nei, faktisk. Og det særlig ved at han har disponert løpet så bra av Kvisle, som gjør at han nå kommer til å avansere plasseringsmessig på lista. Det mange som kommer til å få det tøft på siste runden her. Men Petter Northug, han ferdig med siste runden. Det står på skjermen der at du 42 sekunder bak leder nå. Hvordan gikk det ut I der? Ja, det tungt og tregt siste to rundene egentlig, så, men det var jo som spådd det. Men ja, jeg fikk en fin treningsøkt. Og det jo kjedelig å gå når formen dårlig, men du vet at du må gjennom det uansett. Kommentatorene våre sier at det ikke så svart som det du har prøvd å si at det Nei, det sånn halv solformørkelse bare. Ja. Hvordan skal du komme deg opp fra den? Nei, jeg skal gjøre et forsøk nå på å konkurrere litt, trene litt og forhåpentligvis respondere på det. Og gjør man det, så tror jeg at veien opp til sprint kan være kortere enn man tror. Men ja, nivået der har blitt brutalt de siste årene, så ingenting selvfølgelig, men det verdt et forsøk. Men med tanke på morgendagen og sprinten der da, hva slags svar fikk du I dag? Nei, det jo som jeg vet når jeg kom hit at formen dårlig, men I en sprintprolog så med føre på litt mitt lag så kan jeg komme videre og etter en kvartfinale så det som oftest med den formen slutt da, men da får jeg I hvert fall en prolog. Du, jeg får beskjed på øret her at du diska på grunn av noen skøytetak. Ja, det kan gå til. Har du skøyt? Ja, jeg gikk jo duathlon. Det ble 50 meter duathlon for min del. Jeg har jo trent litt på alt. Men du kan ikke komme på hvor det skjedde hen? Hæ? Jeg tror jeg burde ha vært diska flere plasser. Det var mye skøyting oppi det med snudd, og så var fryktelig med staking før den øverste teknikksonen her. Så juryen har gjort en helt riktig avgjørelse. Men det var jo ikke resultatet som var viktig på forhånd her heller. Jeg tror ikke jeg tar frem meg med pallplassene. Nei. Men gikk det bedre enn deg, for deg I dag enn det du forventet? Ja, det vil jeg si. Jeg klarte å presse jevnt og trutt egentlig I 5 kilometer. Jeg visste jo at de siste to rundene var så brutalt, men jeg fikk den gjennomkjøringen jeg ønsket. Da gleder vi oss til å se deg på sprinten I morgen. Yes. Takk. Hei. Vi har hatt besøk av juryen her inne I boksen. Jeg viser frem en video. Hva det som feller Northug? Det altså The Chief of Competition her da. Torbjørn Brox Pettersen som viser at det mange skøytetak på Petter Northug. Det ingen diskusjon rundt diskvalifiseringen av Northug der. Det de første 200 meterne som følger han. Dere var inne på det når han startet I stad at han ikke kunne fortsette å gå sånn. Og her leder jeg Emil Iversen med 1 minutt. Han distanserer alt og alle I dag, Emil Iversen. Det jo fantastisk. Hvordan han går. Hva det for noe løp han I ferd med å sette I gang her? Emil Iversen med at Didrik Tønseth slår til på slutten. Øker med 14 sekunder også til Kvisle I denne perioden. Kvisle som har gått klart raskest til nå, mellom 6 og 10 kilometer. Vebjørn Turtveit her, da, det store håpet på Team Veidekke Vest. Der elektrikeren fra Voss. Han gjør en bra sesongstart her på Ventostølen. Ja, skal han kjempe mot Northug som nå ute av lista da. Han var rundt der Northug var tidsmessig Vebjørn Turtveit. Men hva med Tønseth opp til 10 kilometer? Startet jo bare halvannet minutt bak Emil Iversen. Her kommer han I kjent løpende ledstil. Han løfter ikke skia så høyt opp bak som det Kleibo gjør. Han gjør det på en mer gammeldags måte, men det går fryktelig fort det også. Han hentet inn 7 Røte. Det Røte som gikk foran han der. De kan kanskje hjelpe hverandre mot slutten her nå.
Musgrave er også inne i denne klinga. Ja, stort beite her, det visste de. Samarbeider de godt her, så kan de dra fordeler av det. Fire mann legger ut på ny runde her. Erik Sverdrup Audal er vel siste mann der. Ligger på andre plass her nå. Er god til å stake godeste Røte. Ja, Tenseth kan utnytte fordelen han ligger i ryggen her på sju Røtesund, men ikke for lenge, for Iversen har gått fort her. Det går så å si like fort, gjør det ikke det da? Nå er det 3,4 sekunder. Han går litt fortere enn Iversen mellom 6 og 10. Og Tenseth har fordelen å gå på tidene til Iversen. Han vet at han har så vidt grepet om det her. Nå gjelder det å ligge akkurat lenge nok i ryggen på Røte. Øker med 2,1. Det kan jo være avgjørende å havne i en bra gruppe her. Ja, vi har sett det mange ganger på Beitostølen før. Den siste runden her, den er alltid avgjørende. Så kommer Simen Østensen. Han kjemper med Morten Eide Pedersen, som har gått litt under radaren her. Det er Morten Eide Pedersen, er nummer 2 på 12,2. Ja, mer kontakt med underlaget Østensen opp den bakken enn den forrige vi så ute i løypa. Det holdt med noen minutters diagonalgang, så sitter teknikken for Østensen. Det var to tideler foran Brandstahl på 12,2. Klarer ikke Kvisle her. Det var 12,8 bak Kvisle. Han har holdt den avstanden, så avslutningen er ganske bra. Tar en klar andreplass så langt og viser at formen jant over er veldig solid nå. Tidligere norsk mester på distansen, Simen Østensen i mål. 14,8. Kvisle som leder i mål er altså 1,04 bak Tenseth etter 10 kilometer. Anne Klæbo var rundt 15 sekunder bak, og nå er det blitt 47. Han klapper litt sammen her. Så lovet ut på det første 2,2. Da tok han ledelsen uten å bruke så mye krefter til synelatende, men så har han tapt mye fram til 6 kilometer og fortsetter å gå litt for langsomt. Han har rett og slett litt for lav marsjfart nå, Klæbo. Så skal Brandstahl mot mål. Klarer ikke Østensen. Blir for sliten på slutten her under tunge forhold, Brandstahl. Men alt i alt så er det bra det han gjør her. Ja da, absolutt. Det er jo sprint. Han har ambisjoner om å være på pallen i verdenscup. Så skal vi straks ha Martin Jonsrud Sundby da. Mot 10 kilometer, Martin, som var 14,6 bak Tenseth. Her kommer han. Ja, med Holund. De er allerede ute for Tenseth. Røte på 24-18 og tredjeplass, er det mulig? Han taper. Han taper ganske mye til Tenseth og Iversen. De er i en klasse for seg selv så langt i dag. Ja, vi har sett noen ganger før at Sundby har malt de andre stykker på en tredje runde, men da har han ikke tapt så mye fram til 10 kilometer. Det tyder på at det er Didrik Tenseth eller Emil Iversen som skal ta der. Det er ikke noe drømmesituasjon for Martin da her. Jeg tror ikke han er spesielt happy med å være et halvt minutt bak uten når det er 5 kilometer igjen. Fantastisk spennende duell da med Tenseth 3,4 foran Emil Iversen. Iversen har litt høyere toppfart, så hvis han er på samme avstand med 1 kilometer igjen, da kan det bli uhyrigent. For en fight mellom Røte og Sundby her. 3/10 bare. Altså, Klæbo ser ut til å være såpass på defensiven at han ikke kan hente det inn. Samme med Hekstad Kryger. En duell om seieren, en duell om siste pallplass, slik det ser ut. Kvisle da nummer 8, når samtidig har vært gjennom 10 kilometer. Tenseth har gått fint utover i løpet. Nå er han i rygg på 7 Røte ved 10 kilometer. Han er en runde fra å kunne ta seieren i sesongstarten her. Og så kommer Emil Jensen til 12,2. Får vi se om han holder hele veien inn. Jeg ser at han er ikke så eksplosiv i going her, Iversen, som han var i forrige bakke, men det begynner å røyne på for alle ut på siste runden. Litt enda mer profesjonell i år, mer enn 24 timers utover enn han kanskje har vært før. Litt lettere kroppen har han også blitt, så han... Altså er jo han en sånn all-rounder-type. Han er god både i sprint og på distanserenn, og er absolutt en av medaljer, eller skal vi si pallkandidatene i Kosamo om en uke. Et 10 foran Kvisle nå, da øker han på Kvisle, som har gått veldig fort på slutten. Det er fortsatt positivt, ja. Dette. Selv om han ser litt mer preget ut, Emil Iversen, i den bakken, så holder han imponerende bra fart. Morten Eide Pedersen var noen sekunder foran lagkamerat Simen Østensen ved 12,2. Det er selvfølgelig en prestigeduell. Hvem som får være sjef i laget der utover kvelden? Han er jo stabiliteten selv i langløpene, Morten Eide Pedersen. Han har vel ikke fått så mange av de fulltreffere som han søker etter. Han har hatt veldig jevnt høyt nivå gjennom en vinter. Har vi vunnet Jezerska på
på det beste. Har kontroll på Simen Østensen her. Ja, han er nok i rute til langløpssesongen her, Morten Eide Pedersen. 5,4 bak Kvisle. Det var omtrent akkurat det samme. Han var litt mindre. Og nå skal vi få svaret hvor fort Emil Iversen har gått. Mellom 10 og 12,2. Ja, det var 3,4 sekunder. Hva er det nå? Jeg ser Tegnvinsen her, og Tønseth kjenner det litt grann han nå. Klokka. Hvis han kommer god tid på seg. Ja. Fortsatt både Musgrave og Røthe rundt seg. Under 20 sekunder nå, men han skal vel smyge seg inn foran her, Tønseth. De holder farten. Ja. Han har folk rundt seg. Dette ser meget lovende ut. Går helt ut av sporet, helt til innsida av løypa nå. Kortest mulig vei, raskest mulig snø. Ja, 3,4 blir til 6,1. Det begynner å bli den bufferen han trenger før den siste kilometeren. Ja, husk at vi har igjen dette skikkelig tøffe motbakkepartiet på baksida, der Tønseth normalt sett er veldig god. Så har den lille fordelen også av å ha tiden å gå på. Det vil si Tord Asli er den beste langløperen i verden forrige sesong. Trent bra, trent jevnt og fint, vært hjemme når mange av de andre gutta har vært på samling for å ta å være mest mulig hos familien sommerhalvåret. Ja, så tar han igjen på vinteren, som vi sier. Da reiser han stort sett hele vinteren, men han har litt overskudd i banken inn i sesongen. Han har jo nesten ikke gått på ski da, til denne sesongen. Gikk en tur her i går. Så går han hjemme nå, som gjør at satsingen legges opp på den måten. Men han har trent særdeles godt. Han var mye mer optimist nå enn han var for ett år siden. Og Gjerdalen inn litt bak Østensen og Eide Pedersen her. Også Johannes Østfold Klæbo som startet i rakettfart, og så har han slått av ganske mye utover. Og nettopp det å forbedre utholdenheten vil jo være Johannes Østfold Klæbos viktigste oppgave fremover. Hvis han skal utfordre en Alexander Bolsjunov for eksempel på disse lengre løpene på distanse. Vært litt sykdom, litt småproblemer. Han har strekt strikken langt nok et par ganger også, som at dratt litt i nødbremsen noen ganger i høst, Klæbo. Det blir spennende å høre om han har noen kjenninger av leggen under løpet. Det var bra før start. Han kan kjenne noe underveis her. Måtte dra ut, avbryte samlingen. Han var tur til Oppdal og så videre. Tok ingen sjanser. Det var ikke Klæbo på det beste vi ser her nå. Se oss, han faller litt igjennom teknisk over toppen her. Han har ikke så mye krefter, og da blir ikke timingen på stavtakene så god som vi er vant til å se. Det henger sammen med at han er sliten. Kanskje litt mentalt også, at han kjenner han taper mye og orker ikke å mobilisere og gå helt ned i kjelleren. Røthe går sammen med Tønseth som går raskest. Det blir tøft for Sundby å ta en pallplass her, men han har muligheten da mot Røthe. Har kjørt inn Hans Christer Holund med halvminuttet her, Sundby. Sundby for Røa, og Holund for Lyn. Det gikk jo sammen da, også for 2 kilometer siden, men her er det jo nesten Holund som er sprekkest. Og Martin taper jevnt til Tønseth. Ja, han gjør det. Det er Kryger som er der foran, og også Holund bak. Det er det riktige. Da er de på rekke og rad disse 3 siste startene da. Kryger 146, Holund 147, Sundby 148. Ja, de går like fort som teten, og han holder seg rundt Røthe, og det blir en tidels duell. Det er disse 3 gutta som tok gull, sølv og bronse på skiathlon under OL i Pyeongchang. Nå går de sammen her på Betosøl. Team Oslo jobber for å få Martin Jonsrud Sundby inn på pall. Men det tyder på at Trøndelag slår tilbake her, for det trolig står seieren mellom 2 trøndere, mellom Tønseth og Iversen. Hvis ikke må begge falle. Men det er ikke helt over den duellen. Jeg er spent på Iversen på siste 2 kilometerne her, når han får litt hvile disse lange utforkjøringene. Og Tønseth er en løper som har jevn god marsjfart og går sjelden på noen smell sånn. Har jo vunnet her på Beitostølen før, både i skøyting og klassisk. 4 timer søkt før i uka på morgenen her. De slipper ikke mye opp på treningen, disse beste som er forhåndskvalifisert til første verdenscuphelg. De jobbes intenst mot mål av Mathias Rundgren. Ja, bra. Brandsdal 38-15. Skal du snike deg inn foran der da? Det skal vel gå. Ja da, målstreken den kommer fort nok. Fjerdeplass så langt. Halvminuttet bak Erland Kvisle. Kvisle har sittet lenge i den stolen. Han kom til å sitte der helt til absolutt største kanonene kommer helt på slutten her. Ja, blir mest sannsynlig nummer 8 i dag. Han har 16 sekunder. Ta inn på Musgrave som går med Tønseth. Det blir nok vanskelig. Det er bra løp av Rundgren nå. Kvisles, skal vi si, disponering av løpet har imponert i dag. Ja, det er en drømmeåpning han har fått her, Kvisle.
vist tendenser hele fjoråret også. Emil Iversen, ja. Hvor mye saft det igjen I frasparket her? Får vi noen tilbakemeldinger her om hvordan dette går? Han ligger I stabilt fall fram og står godt på hvert bein, sparker hardt ifra, men det begynner å tynnes ut med krefter I kroppen nå. Ja, han skal tyne Max nå, skal over denne flata få en ny utforkjøring og opp en bratt bakke til. Gikk bak ham der I går, da brukte han denne Klæbo-teknikken. Vi ser man gjør det også her på siste runden, prøver å løpe. Begynner å bli løst I svingene her, men det en mann som kan kjøre svinger, så det jo Emil Iversen. Han fryktløs. Og har et taktomslag og kan plutselig beinfly denne bakken her nå. Han har det på repertoaret sitt. Det spørsmålet om det krefter igjen til å gjennomføre det med stil. Ja. Sammen nå. Ja, det det. Han henter seg fort inn utforkjøring. Det et tegn på at han I form. Det tid han hadde ned til Kvisle. Han må ha økt det antageligvis hvis han skal kunne utfordre Didrik Tønseth. 37-43 på Kvisle. Har jo nesten to minutter på seg. Han kommer til å øke på Kvisle her. Han bør nok ha over 1.20 som leder til her. Rundt 36-20 burde han kanskje kommet seg mål på hvis det skal holde. Inn på selve oppløpet. Han har vel aldri hatt en så god sesongstart her på Beitostølen. Han har vært god I Kosamo, den løpet som kanskje passer han. Enda bedre Emil Iversen I praktslag I innledningen av denne VM-sesongen. Stormer I mål. Holder det til seier, eller blir han nummer 2? 1.22,6 foran Kvisle. Uansett, et kjempeløp av Emil Iversen som tilbake der han var for to år siden. Kreftene og overskuddet tilbake. Tønseth har 1.20 på seg. Han har lagkammeratene rundt seg. Det var altså 6,1 sekunder ved 12,2, og da har Tønseth muligheten her. Sprinteren Sindre Bjørnstad Skar inne her, og Røthe der. Musker borte. Ja da, men Tønseth, han sliten han nå, men det skal holde der for Didrik. Ja, han I kjempeform. Han viste på barmark I høst. Nå viser han det med ski på beina at det fungerer. Ja da, dette har han I sin hule hånd, Didrik Tønseth. Han god på beina til å løpe, han god til å gå på ski med staver også. Favorittdistansen 15 klassisk står på programmet I VM. Ja, selvfølgelig en hovedmål for han I vinter, det 15 klassisk og en stafettetappe I C-felt. Og se hvor pigg han inn på stadion her. Ja, halv minutter på seg. Det kanskje ikke hans beste side å spurte på oppløpet, men nå har han god tid på seg. Det blir en ganske klar seier til slutt for Didrik Tønseth. Som overviser her I starten fra seier I NM terrengløp til seier på ski her, Tønseth. Han hadde 6,1 sekund, det har blitt mer enn det dobbelte, 12,4, 2.300 øverst. Og Tønseth med den aller, aller beste tida. Ja, en ting at han slår Iversen med så mye, men han jo 29 foran Røthe på tredjeplass. Som gikk ved hans side her, men det kan holde til pallplass. Kan Sundby matche den avslutningen til Røthe I rygg på Tønseth? Det ikke bare. Det spørsmål. Og Johannes Kjesvold Klæbo jo ikke så langt bak her han heller. Sundby hadde 9 tideler på 7 Røthe. Her Klæbo. Ja, han har selvfølgelig ikke sjans på de tre, Tønseth, Iversen og Røthe, men fjerdeplassen bør jo Klæbo kunne ta her forløpig. Han bør gå inn foran Kvisle. Hadde Sa Holund en trussel bakfra. Han går jo like bak Klæbo, så han mye å gå for. Det mange rundt han. I fire han Klæbo hadde 22 sekunder å gå på til Kvisle ved 12,2 kilometer. Det bør jo gå. Ja, det går jo nå. Han har minutter på seg der. Ja, Musgrave også på fjerde burde gå, men han ganske langt bak sine kollegaer Tønseth og Iversen her. Denne sekunder etter hvert, men også han har jobbet hardt hele veien inn. Han slipper seg ikke ned, men får en bra økt ut av dette her. Ja, veldig spennende å høre hva han har å si etterpå, om han litt treningsstinn, om han åpnet for hardt, eller om han hadde noen kjenninger I leggen etter skade og så videre. Uansett, det jo ganske solid løp av Klæbo, men han glittrer ikke helt på samme måte som han gjorde under sesongpremieren I fjor. Så han skulle ønsket seg litt fastere forhold og litt større fart I snø. Det ingen grunn til å være bekymret for Klæbo. Han var den store røperen forrige sesong, og han blir I toppen også denne vinteren her. Det det ingen tvil om. Kommer seg inn foran Musgrave og Kvisle til en foreløpig fjerdeplass, og blir mest sannsynlig nummer 5. Men vi skal gi Holund en mulighet. Og Tønseth øverst på pallen igjen.
enten det er med joggesko eller skisko på beina. Hvem tar siste plassen på pallen? Det avgjør Martin Jonsrud Sundby. Har Hegstad Krüger som kjører voldsomt nå. Han kvikner til Hegstad Krüger. Her kommer hovedstadens menn i samlet felt på slutten. Det er Sundby som har best tid av dem, selv om Krüger går fortest akkurat her. Det er litt interessant, for de sier han har mer fart enn man skulle tro Hegstad Krüger, at han kan bite fra seg fellestarter, og det er jo et lite eksempel på det vi får se. Tret mye på avslutninger og tar fram litt av det her, mens Sundby da. Martin Jonsrud Sundby, det blir en fjerdeplass. Klarer ikke å matche avslutningen til Røthe. Det var et løp på det jevne på Martin. Flere av de gutta som gjør løp på det jevne. Kanskje ble det litt tyngre forhold for de siste startene i forhold til, eller i hvert fall i sammenligning med de aller første startene. I mål så er Holund da med fem. Skyver Klæbo tilbake på sjetteplass. Sterk avslutning av Holund relativt sett. Det må si at landslagsløpere viser jo solide nivåer. Det er Tønseth, Iversen, Røthe, Sundby, Holund, Klæbo og Krüger oppe der. Topp 8. Det er Musgrave som blander seg inn der. Og selvfølgelig er det han Kristelig også. Det er klart at hvis vi tenker internasjonalt så er det plass til en del mellom Tønseth der og Holund på femteplass med 1.07. Ja, det er god løp. Det er ikke gitt at det er noe palløp det de gjør her. Det er sterke gutter de skal møte etter hvert. Selv om mange av de kommer først senere i sesongen, hvor de kommer liksom i den ordentlige formen. Største overraskelsen i dag, kanskje Erland Kvisle da, til slutt nummer 9. Ja, det er gledelig. Flere som er fornøyde også, topp 20 her. Joar Telle nummer 20.